Dette grovt. Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. Det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. So cold. Jeg må bare ta det en gang til. World so cold. Ja, Are og Odin sitter her i studio. Vi har også med oss Tore Sagen. Velkommen til deg. Tusen hjertelig takk for det. Ja, vi begynte altså med den norske artisten Ali med World So Cold, som tar opp arven etter Hathaway, Dr. Alban, de som hadde den der, call him Mr. Raider, call him Mr. Wrong, call him insane. Ja, er det M, det er ikke M People hatt det på siden, nei, men det er noe, de ja. Ligner på de. Den 90-talske dance-trenden, synes jeg Ali har tatt opp igjen her, med stort hell. Veldig hell. Ja, veldig hell. Men for å være sentimental her, møtte ikke du doktoren i Sverige da vi var der? Ja, altså, noen år siden. Jeg tenkte ikke vi skulle skryte av det, men da vi var på et seminar med Peter Målen, den tid vi jobbet der, så var vi selvfølgelig på Stureplan, på et seminar da, i Stockholm, så var vi på Stureplan, selvfølgelig. Alt dette betalte av NRK, eller altså? Ja, jo, jo. NRK betalte vel de fire første pilsene, og så måtte man betale resten selv. Ja, ja da, men det er greit. Ja, for jeg undres bare, jeg har ikke fått noen sånn tur. Men selv statlige bedrifter må på seminar. Det er klart det. Sånn er det. Særlig statlige bedrifter, kanskje. Spesielt statlige bedrifter, og de må dra utenlands, og helst til da Sverige og Stockholm, og Stureplan. Og der kommer inn på Spybar, som er i hvert fall et av de mest populære stedene i Stockholm. Ultraraft. Det var skikkelig bodyguards i døra der, og så var det vanskelig å komme inn. Bodyguards, altså de passet ikke på selve utestedet, de passet på noen som var der inne? Med litt velvillig så hadde du forstått hva jeg mente, men det var så dørvakter da. Ok, all right. Og da kommer inn der, og første som møter meg er Dr. Alban og Runar Søgaard, og står opp og skravler da. Er de venner? Ja, de er kjendiser. Lege og teologi, det er jo to helt forskjellige studieretninger. Det er helt riktig. Men så snakket jeg da med, jeg gikk bort til Dr. Alban, jeg liker greit. Ja. Og så sa jeg, og så hadde jeg med meg Kristine Lossius Turin, som jobbet i Petremorgen på en gang, så sa jeg, glatt jeg som hun var kona mi, så sa jeg, du får hilsa på min fru, du får doktoren hilsa på min fru, og så sier doktor Alve, han er ikke så fornøyd med det, og så sier han, ja, hei, hei, og så sier jeg at hun, kan du kolla ut hennes tender, for hun har litt dårlige tender, og faen er det tannlegger. For hun har dårlige tender, eller? Nei, hun har ikke dårlige tender, men det var ljug, det var en slags skuespill. Men aning mellom linjen at du var bittelitt i farta når du, da det skjedde? Man er litt i farta når man går direkte bort til en tannlegger som har blitt stor dansestjerne i Nord-Europa. Men du har ikke røket pott, vel? Nei, ikke noe pottrøking for meg, takk. Nei. Senere så prøvde jeg å komme inn på VIP-området, der hvor E-Type sto og danset. Hva, E-Type der var? E-Type var der. Det var en historie. Ja, men jeg kom ikke inn der, selv om jeg prøvde å forklare at jeg var apkjend i Norge. Ja, for det spiller ingen rolle hvor kjent du er i Norge, så lenge du ikke er kjent for bodyguardene som står i døra. Det var det de sa også. Mm. Ja. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer, og jeg sa vel innledningsvis velkommen til deg også, Tore. Det er riktig det. Bjarte Paul Tjøstheim, hyggelig å se deg også. Tusen takk for det, Basse. Ny skjorte i dag. Ja. Den er tatt rett ut fra pakka, for den er sånn pakkestrykket, ja, som jeg liker å kalle det. Det er litt bretter og spretter her, som man ikke vanligvis pleier å være, men det ser bare kult ut, det. Både bretter og spretter. Ja, absolutt. Den er veldig fin, altså. Hjertelig tusen takk for det. Den er grø for nye lyttere. Ja, eller grå, som de helt nye lytterne. Vi kan ikke ta hensyn til nye lyttere nå to dager. Det var han som sa nye lyttere. Den er grø til glede for nye lyttere. Men nye lyttere skjønner ikke hva grø er. Nei, drit i nye lyttere nå. Nå spiller det ingen rolle om det kommer nye lyttere. Nå er det for sent. Det er sant, det er for sent. Grø, den er grø. Den er grø. Absolutt. Vi i radioresepsjonen skal i dag gjennom en rekke punkter som vanlig, og vi skal snart snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timer, og så skal vi ha tips og triks i dag, selvfølgelig. Og så, ja det er litt spesielt. Siden det er på en måte siste ordinære sending til radioresepsjonen, så tenkte jeg vi skulle ta og drikke litt øl i dag. Yes! Eller testøl, kanskje. Ja, og forlade oss, fordi alt går inn i øltesten, det er ikke bare for show. Nei, det er ikke bare for show, det er også en slags forskning, da, altså forbrukerjournalistikk. Jeg har fått så kanakkes mye øl i posten i det siste. Det er helt fantastisk. Jeg må bare rette en takk spesielt til dere som har sendt oss øl. Ja. Vi har rett og slett for mye øl, men vi skal nok finne en løsning på det. Det er det svært sett, altså. Corny at vi ikke får teste alt da, dessverre, men sånn har det en gang blitt. Det blir nok litt hjemmefesting. Det som går an å gjøre er at vi har tenkt noen som vi skal over til en ny på måte, redaksjon, eller vi skal begynne å jobbe med dette TV-programmet vårt som kommer til høsten. Så tenkte vi at nettsidene våre, de skal bestå fortsatt. Vi kommer liksom
daglige oppdateringer der, hva som skjer og hvordan det går. Kanskje vi kan teste litt øl der også? Ja! Det er en kjempegod idé. NRK.no/RR altså, lever videre, selv om vi gir oss foreløpig på mandag den 17. mai. Mm. Ja! Har du et tips eller et triks, send det til 1987, kodoresepsjon, eller til rr@nrk.no. Og dette kan være et tips som gjør livet ditt enklere, eller triks som gjør livet ditt gladere, eller en kombo. Ja. En kombo. Ja. P3. Ja, det var Salem Al-Fakir det. Ingen ringere enn den svenske røveren. Han kjenner vel sikkert Dr. Alban og Rune Søgaard og Itai på alle han, tenker jeg. Ja, han er nok helt oppe på Stureplan han også, vil jeg tro. Ja, det var i hvert fall Keep on Walking her i radioresepsjonen på NRK P3. Hele det albumet der er ganske bra. Ja, så har du kjøpt det nå? Ja. Ja, ah, du har kjøpt det, du. Mm. Du er sånn, vet du hva, det skal du ha. Det er du ganske god på. Når du, hvis du liker et eller annet, da kjøper du det. Ja. Det synes jeg er litt rart. Du er en av de beste konsumentene jeg kjenner. Er det sant? Jeg mener jo du, Bas, er en av de beste. For du er sånn, du er til og med så forut for, i hvert fall i min tid, at du kjøper ting liksom bare for å sjekke det ut og sånne ting. Jeg er veldig ting, liksom, vågal der. Ja, ja. Jeg kjøpte blant annet veldig tidlig en sånn iTrip til iPod-en min. Ja. Funker ikke så bra som det kanskje burde, men da har jeg i hvert fall sjekket det. Ja, hvordan er jeg som konsument? Du er også en kjempegod konsument, for du er veldig, i likhet med mange i Sagen-slekten, veldig eiersjuk. Mm-hmm. Og det snakk om å låne bort DVD-er og spiller og CD-er og sånn, er ikke snakk om, det skal kjøpes. Mm. Ja, ikke sant. Eies. Det er viktig, jeg elsker den private eiendomsretten. Vet du hva? Der er jeg, og, eller vi og FRP ganske enige. Mm. At den er hellig, den private eiendomsretten. Men du skjønner vel, du kan, altså, det er, altså det går jo ikke, sant? Man må jo ha sitt eget stuff, det, er, det mener jeg bare. Sin egen dritt, ja. Og så kjøper du hekken så mye bøker også. Om jeg gjør det? Ja. Ja. Biblioteket og låner noen statlige drittbøker. Det vil ikke jeg ha, jeg har mine egne bøker. Jeg lånte en bok på biblioteket her. Hva i all verden? Ja, så det var samarbeid min som hentet den da, men det er for, så skittent det er. Du aner jo ikke hva folk har gjort med de bøkene. Nei, det gjør ikke det. Vet du hva? Det er buser, og så er det sånn, oi, litt sånn fingeravtrykk med sånn størken av blod, at det er mye sånn rart da. Ja, for narkiser låner jo bøker der hvis de på dødelig må lese noe, ikke sant? Krekkebrød og sånn inne. Ja. Men jeg trodde det var en av bibliotekarenes jobb, det å bla gjennom og så blåse ut, eller, nei, jeg tror er det også, du, statistisk nå, eller trodde du at du sjekket alle sidene i bøkene du fikk inn igjen? Ja, nei, kanskje. Du kanskje var litt Erlend Lo der? Ja, litt Erlend Lo-aktig av deg. Litt Erlend Lo sånn tidligere på 90-tallet. Ja. Erlend Losk. Hva har skjedd i løpet av de siste 24 timer? Gråmelert, kan ikke du begynne? Jo, kan godt gjøre det. Jeg sjekket at i går at lønnen var allerede kommet inn på konto. Ah! Selv om at lønnen og strengt tatt skal komme inn på konto i dag. Mm. Ja. Den har vel egentlig ikke kommet inn før i dag, men de sa i hvert fall på kontofonen at pengene var disponible. Ah. Sånn at da gikk jeg i gang og brukte det. Så jeg gikk rett og slett ut på den puben som ligger rett forbi der jeg bor, og så feirer jeg med en korona og en filet av okse. Oi! Forholder du deg til saldo eller disponibelt beløp? Jeg forholder meg egentlig til disponibelt beløp. Men saldoen er jo forskjellig fra disponibelt beløp. Ja, det varierer jo en annen merkelig grunn! Jeg er helt enig. Jeg forholder meg til disponibelt beløp, men jeg misunner jo saldoen. For jeg synes at saldoen er så høy. Ja. Jeg skal håpe disponibelt beløp justerer seg etter saldoen for en gang skyld. Det har aldri skjedd. Saldoen som justerer seg etter disponibelt beløp. Slutt med saldoen. Ja, men når du får det disponible beløpet, så vet du at noe er på vei inn på saldoen. Det kommer først innom disponibelt før det går inn på saldo. Ja, det gjør det. For jeg tror banken sitter og holder på pengene den dagen fra i går til i dag, og så tror jeg de tjener renta. De låner meg. Vår Tore og jeg har den samme banken, men den er ikke sånn. Så kanskje telefonbanken som holder på pengene dine. Ja, jeg tror det. Tror du det er det? Ja, det er sånn de finansierer faktisk den telefonbanken. Det er det de gjør. Det er dyrt med telefonbank, det er klart det. Ja. Men min smiller rett inn på saldo. Da jamfører de saldo og Det er disponibelt den 11. og så er det saldo den 12. Ja, din psyko, du må skifte bank. Ja, jeg sender en liten hilsen til alle statlige ansatte som har fått lønning i går eller i dag. Og alle som får penger fra NAV, de får vel også penger i dag, så du møtte vel sikkert et par av de på Dirty Nelly, sier du ikke det? Det kan godt være. Ja, det er ikke Dirty Nelly, det er Dirty Nell. Ja, for det er isk eller noe sånt. Ja, Dirty Nell. Ja. Ja. Hvordan smakte denne seibiffen? Nei, det var jo filet av okse. Ja. Det smakte steingodt. Vet du hva slags del av dyret det var? Nei, det så ut som det var litt... Rump, er det rump? Ja, jeg tror det. Ja, det er det. Rett og slett så gøy er det. Rart ikke er mer komisk. Altså, i USA så hender det så hele tiden rump. Alt er rump, laget av rump. Ja. Men de synes ikke det er noe morsomt der. Det er ikke noe humor forbundet. Det hadde vært gulere hvis jeg hette ass-steak. Det hadde det. Ja. Men fint, er det noe mer du vil trekke fram fra livet ditt? Det var høydepunktet mitt. Absolutt, Toris. Ja, jeg så en veldig artig dokumentar i går kveld om den svenske filmregissøren
regissøren Roy Andersson, ja. Som er en ganske, han er ganske sær på en måte, ja, ja. Og så er han samtidig veldig hyggelig. Og han, han lagde film på en veldig spesiell måte. De hakket ut all scenografi i isopor, oh, ja. Og det, det så ganske fiffig ut. Men hvilken film var det, liksom det dokumentaren dreide seg om, eller var det en spesiell film? Ja, det handlet om innspillingen av Du levande, ja. Hvor det var, altså, det var, det er mer jobb i den filmen der enn det ser ut som når man ser filmen, for å si det på den måten. Ja, for det er jo ofte i de Roy Andersson-filmene så er det sånn one takes. Mm. Det er ikke så mye klipp og sånn, det er veldig stilistisk og rolig og sakte. Du, min venn, han lagde en scene hvor det sitter altså et par på kjøkkenet, mm-hmm. og så kjører hele leiligheten deres som et tog. Ja, ja. Det var det mest imponerende scenen av alle. Men du har ikke sett den filmen? Du, nei, jeg har ikke sett den, jeg har bare sett bakomfilmen. Jeg liker den veldig godt. Det er sant, så kult. Jeg skal løpe og kjøpe den, jeg vil eie den. Ja, jeg vil eie den, ja. Ja, er det mer du kan si om Roy Andersson? Ja, han blir rasende hvis du ser i kamera under innspilling. Nå er du Roy, og så later det som jeg ser i kamera. Ja. Faen i helvete, så må du titte inn i kameraen. Men han jobber jo bare med amatører, vet du. Ja, han gjør det, og det er jo derfor han ble sint og var en bartender som kikket inn i kameraen. Han spilte bartender, nei, ikke bartender. Nei, nei. Men han gjorde det, han ble, da ble Roy han ble Andersson-rasende. Kaller han bare Roy når vi nå. Ja. Men husker dere, var den der, jeg lurer på om det var det som var debutfilmen hans, den der, husker du hva den heter for noe? Den Kjærlighetshistorie. Ja, den er fantastisk fin. Ja, den er fin, altså. Ja. Altså. Men der er det litt mer klipp enn de senere filmene hans. Ja, det er sant. Det er ikke så mye isopor, eller, tror jeg. Nei, det er sant, det er ikke det. Det er mye unge pike og unge guttelove. Ja, det er han glad i, ja. Men det er meg som ikke er glad i det. Skal jeg bare nevne hva jeg gjorde i går? Jeg var i en, ikke en paneldebatt, men en panelovndebatt med... Faktisk, det er helt sant. Sammen med min far, som har satt seg på... Var han moderator, eller var han en av deltakerne? Han var Atle Bjurstrøm, kan du si. Ok, så han ledde debatten. Ja, og så var det min samboer og jeg som da diskuterte nye panelovner i nye leiligheten. Hvor mange veier er det å gå? Det er altså du har design, du har teknologi, altså det er masse forskjellig teknologi, vet du. Ok, er det noen som er litt avrundet i kantene, finnes det? Det kan du sikkert finne. Ja, jeg gikk for noen som har vunnet Norsk Designråds egen pris. Yes. Så det blir, jeg tror det går veldig bra. Var moderatoren helt objektiv eller helt nøytral her, eller valgte han side? Nei, han valgte side, må jeg nok innrømme. Okay. Han, altså, vår far, en veldig estetisk type. Neida, det var ironi. Mm. Men for en gang skyld så har han da valgt ut et produkt som har fått en pris av Norsk Designråd. Det tror jeg er første gang i livet hans, og han har jo levd i 60 år. Ja. Gratulerer. For han går jo stort sett i klær han arbeider på deg, Tore. Blant annet i Psycho Cowboys bukser og sånt. Det liker han veldig godt. Eller ting han har funnet på gata. Kan det se ut som i hvert fall. Altså, men... hvis det var en vane å kaste klær på gata, så hadde han plukket dem opp og tatt det på seg. Jeg synes det er overdriver en smule. Ja, vi overdriver, men det er for å lage humor. Ja, jeg skjønner det. Humor, det er humor. Ja. Han ser altså helt greit, altså. Ja, han gjør det. Helt kongefyr. Ok. Det var litt om oss. Vi fortsetter med Dumb Dumb Boys og musikk fra filmen Døden på Oslo S, eller The Death and Oslo S, som det heter opprinnelig. Ja. Dette her er Englefjes, eller Angelfjes. Det var Allo Black med I Need a Dollar, og kan noen for Guds skyld gi han en dollar? Da? Så det er veldig maset. Han får jo sannsynligvis nok av dollar etter å ha fått denne låta her spilt på all verdens radiostasjoner, vil jeg tro. Men det var rett og slett en tiggersang, dette her. Ja, ja. Men det er i hvert fall bedre enn før i går så jeg en sak i nettavisen.no på, og der handlet det om at rumenske tiggere i Oslo brukte noe de kalte for veietrikset, eller vekttrikset, og det var, og jeg tenkte, jøss, hva er det for noe spennende, så jeg klikket meg inn på saken for å lese videre. Det gjorde akkurat det samme. Og det var ikke noe triks. Altså, de solgte muligheten til å veie seg foran en rumensk tigger ute på gaten. Så det er ikke noe, altså da må jeg bare si til de journalistene i nettavisen, det er ikke et triks. Det er bare et tips. Hadde de en baderomsvekt eller noe sånt med seg? Baderomsvekt, som, hvor da, hvis du da puttet penger i den rumenske tiggerskålen, så kunne du få lov å veie deg. Mm. Og jeg merket at jeg har jo ikke baderomsvekt selv, så jeg synes det hørtes litt spennende ut. Så. Ja, du, altså, du er positiv egentlig? Jeg er positiv, men sier, det er ikke noe triks. Nei. Du lurer ingen ved at, å nei, nå betalte jeg nettopp for å veie meg. Hva er det jeg egentlig har vært med på? Men det var jo i gamle dager, hvis du husker det, vet du, gammelen, at det var på T-banestasjoner, togstasjoner og sånn, så var det jo vekter, sånne svære vekter, hvor man kunne betale liksom 50 euro, og så kunne du veie deg, så fikk du en liten billett, Når det sto vekten din. Nei, så har du den billetten. Da. Jeg er gammel, og herregud, jeg er gammel! Ja, jeg synes jeg husker det var sånn at du så vekten på en nål, eller kanskje du fikk på en lapp, men så fikk du i tillegg så fikk du en lapp som var sånn et ord for dagen, eller sånn tips, eller kjøss meg på mandagen, eller et eller annet sånn greie. Er det lov å si, kjøss meg på mandagen? Nei, jeg beklager hvis det ikke er lov. Vi kan gi dispensasjon til å si det. Ja, det må være greit å si det. Ja. Gi meg dispensasjon. Si det en gang til, ja.
kjøs med på mandagen. Ja, et eller annet sånt. Det pleier å stå en sånn, sånn spådom eller et eller annet sånt, ja, som du gjør sånn fortune cookies. Men, så de, men det er jo, det er altså, jeg har, det er ikke så lenge siden jeg kjøpte en vekt. Til en ny leilighet? Altså, ikke til meg selv, men vi må veie ungen og sånn, ikke sant? Må veie ungen, ja. Eller, altså, mor må, ikke sant, følge med på vekta og sånn. Ok. Og det, den kostet, det var kostet av 500-600 kroner. Du har kjøpt en dyr vekt, det er en dyr vekt. Ja, det er en dyr vekt. Ja. Men tenk deg så mye livet, moro disse rumenske kvinnene kunne fått for de pengene de har kjøpt vekt for. Ja, for du skal jo tjene inn de pengene de har kjøpt vekt for også. Ja, det er en døv periode, de to ukene du må sitte for å tjene de, inn de pengene som vekta koster. Det er døvt. Kanskje får du problemer med vekta, den må vedlikeholdes, mm, og så koster det penger igjen nå, ja, så her er det egenkapital som må til før absolutt man kan begynne å investere i sånn type utstyr. Ja, absolutt. Vi, skal vi si noe mer om det? Jeg bare kom på en ting jeg måtte si her. Ja, si det du skal si. Ja, det er fordi på mandag den 17. mai så har vi da den siste sendingen vår for en god stund, før vi skal da over til dette TV-konseptet vårt. Og så er det, og da skal vi ha et fellesbilde etter sendingen, sånn klokka 12:30, så skal vi ta et fellesbilde med de som har lyst til å være med på det, og det gjelder da selvfølgelig dere lyttere som befinner dere i Østlandsområdet. Så dere kan komme da til Marienlyst her i Oslo. Da kommer vi til å fraternisere oss med de. Vi kan, kommer til å prate med dere som kommer, fordi hvis vi, det er vi som har funnet på det, vi synes det er hyggelig. Ja, er, vi er arrangør, vi er verdskap, det gode verdskap. Vi er det gode verdskap. Det kommer ikke til å, det kommer ikke til å bli et show eller noe stand-up eller noe sånt. Det kommer bare til å bli et bilde. Nei, jeg har litt materiale jeg kanskje kunne tenkt meg å prøve. Og er det sant? Ja, det er så gøy. Ja, fyr løs. Nei, jeg vet ikke. Vær meget forsiktig med hva du lover her nå, Tore. For plutselig så smeller det tilbake på deg. Hvor står folk foran trappa på, utenfor adressen, så roper de stand-up! Stand-up! Ja. Men de gjør aldri det på latter. Roper jo ikke stand-up, stand-up. Nei, men der vet jeg at de får stand-up. Ja, ja, ok. Mm. Ja, men da skal jeg, vi får se da om jeg har noe materiale liggende. Men det er Alf Karlsen har sendt inn en sms her. Han er tilreisende da, kommer uten bys fra, ja, for å hilse på. Og han spør, kan jeg få dispensasjon til å slå opp et lite telt utenfor Marienlyst natt til 17. mai i forbindelse med fellesbildet? Og dette er sendt videre til vår sjef slash assistent, Vilde Batser. Så hvis det er noen flere som vil sette opp telt og sånn, så send mail direkte til vilde.batser med sett, krøllalfa.nrk.no. Har vi en festival på trappen her? Er det nærmere seg en festival? En bildefestival. Er det ja, en fotofestival? Men det kan noen også ligge i teltet ute på plenen. Masse gresset. Kjempefint. Masse fint gress, ja. Og du eier det gresset. Du har vært med å betale for det gresset. Jeg. Nei, altså Alf. Lytterne. Ja, hvis han betaler fjernsynslisens, ja, så er det gresset innbakt der. Det stemmer. Mm. Du kan bare ta med deg kvittering for å betale fjernsynslisens. Se, her kan jeg sette opp på teltet. Ikke ja, det er helt riktig. Ja. Men ta det med Vilde Batser, det tror jeg er lurt. Snart så skal vi høre hvordan det går med Moody i Trønder Inc. Dette er P3. Hei, hei, hei. Mitt navn det er Mødi André Skottvold, og jeg er ekspert på tatover herrepeniser. Det som er så unikt med en tattis på penis, er at den kan forandre seg. Alt dette om penis er slapp eller hard, eller... Ja, Trøndring, hva du snakker med han Mødi? Hei, Moody. Sønnen min har akkurat fått seg fast ferdignikkerjobb i Trondheim Sinfonietta, og nå ønsker jeg å gratulere han med en tattisgave. Ja, på penis. Sjøsagt. Ja, sjøsagt. Men du, hva for slags tattis tror du han vil ha på penisen sin da? Ja, han er noe bra begeistret for han der Jahn Teigen, ja. Ja, han Jahn Teigen, han er bra, ja. Ja, Jahn Teigen er bra, altså. Du, hva om at jeg har tatt over Jahn Teigen på den der penisen til sønnen, deres? Men når den blir stiv og hard, så skjer du at jeg har tatovert mer poeng, for det står faktisk Jahn Teigen, ridder av første klasse av Sankt Olavs orden. Husk det! Det er strålende, Moody. Den er grei, du. Bare send feliknikkersønn din innom slappa mi, du. Ha det! Ha det! Ja, her om dagen så var noen Harald Martin Brattbakk innom slappa mi for å få seg en tattis på penisen sin. Ja, det var noe viktig at det skulle være litt sånn der hemmelig hva som sto på staken hans. Men nå kan han stolt vise frem snabben sin, hvor den kan lese navnet hans Brattbakk på når den er slapp. Men når den er hard, så ser du faktisk at det står Harald Martin Brattbakk, 71 grader nord, Norges knalletøffeste kjendis i det herrens år 2010. Trønder, ikke du snakker med han Moody? Hei, sann Moody. Jeg ønsker meg så fælt en tattis. Ja, på penis? Sjøsagt. Sjøsagt. Men hva for slags tattis ønsker du da? Å,
det må du bli noe med Melodi Grand Prix, for jeg elsker Melodi Grand Prix. Hva om at du har tatovert penisen din sånn at når den er slapp, så ser du at det står Eurovision Song Contest på slaken. Men når den blir hard som stein, så ser du at det står Eurovision Song Contest, Telenor Arena, 29. og 20. mai 2010. Å nei, jeg er jo ikke så godt utrustet selv. Men hva med være Song Contest? Å nei, blir jo ikke plass til, nei. Hva med bare MGP? Junior? Jo, MGP Junior skal vi nok få plass til selv. Den grei du, MGP Junior skal bli. Stikk innom kjappa mi i morgen, du. Slur du alene, smoothie. Hold da. Hold da. Hold da. Du hører på radioresepsjonen på P3. Heisa, heisa, sveisa på deg, son. Heisa, sveisa på deg. Heisa, sveisa på deg, son. Heisa, sveisa på deg. Det var Jon Olav Nilsen og gjengen, og suttring fra Hordaland, kan vi si det? Ja, det kan jeg helt sikkert si. Det er jo suttring, altså. Ja, ja, det er fra Hordaland. Og det er, ja, det er jo riktig det. Men låta heter altså Heisan Sveisan på Deisan, og det var Jon Olav Nilsen og gjengen som sang. I forbindelse med det, ikke noe. Ingenting. Jeg trodde jeg hadde noe der, men jeg hadde ikke det. La oss gå til hovedspalten. Ok. Er det sant? Er det mulig? Ja, vi hører jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia liksom. Vi må alltid skal begynne å gjøre. Na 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 ra. Na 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 ra. Det er bra tips, altså. Na na na. Tips og triks. Ja, det er tid for tips og triks. Og lille Bjørto Lidemann, kanskje du vil starte det hele? Gjerne det. Jeg starter med et tips som kommer fra en fast innsender, postbude Vibeke. Hei, Vibeke. Vibis. Hun bidrar titt ofte, og hun sier, hvis du skal koke poteter og ha dårlig tid, del potetene i fire. Da er de ferdigkokt i løpet av bare 10-15 minutter. Ja. Halve tiden altså. Ja, jeg kan komme med et oppfølgingstips til det. Hvis du har helt ekstremt dårlig tid, så kan du skjære potetene så små at det altså, liksom som atomer, og så vil de være ferdigkokt på et nanosekund. Å, fy, det rakker! Prøv det. Det blir ganske godt. Men det er sånn jeg gjør når jeg skal koke spagetti og har dårlig tid, så brekker jeg spagetti inn i to, og så hiver jeg de... Det var ikke lov å si det. Ja, men det, altså, det er ikke det at det er grovt, men det skal du aldri gjøre. Nei. En italiener vil bare håne deg for brekking av spagetti. Ja, ok. Jeg vil bare gjøre det for kortere koketid. Ja, men koker det så mye fortere da, når du knekker det i to? Nei, det var forsøk på humor. Men, ja, det var ganske søk, smal humor. Ja, vet du hva? Jeg skjønte det ikke. Men hvis du deler alle spagettene i atomstørrelse, så vil du jo også, det må jo gå fortere da. Jo, Sef. Helt klart. Sef. Og nanoteknologien har kommet langt også, snart så får du sånn nanokjeler hvor du kan steke nanospagetti. Er nanokjeler på trappene? Ja, vi tror det. Ja. I forbindelse med poteter, så er jo poteter er jo tatt ut av fem om dagen-konseptet. Poteter var jo en del av frukt og grønt tidligere, inntil for bare et par dager siden, så ble potetene tatt ut, nettopp på grunn av alle karbohydratene. Okay. Men helsemyndighetene sier, og dette er fakta Fabian, ass, okay, at poteter kan du spise i et variert kosthold. Men du skal være litt forsiktig og påpasselig med poteter, og dette har jo Fedon Lindberg, selveste greker over alle grekere, sagt lenge. Han er vel ikke over Stavros Komopoulos, altså den kjente pornoseren fra Hellas? Jeg tror Stavros Komopoulos og Fedon Lindberg, de er cirka like store kjendiser i sitt eget hjemland. Og så ligger Aristoteles og bobler rett under der. Du, Basolini, hvis du hadde vært litt kynisk nå, ja, så hadde du kontaktet et plateselskap, og så hadde du sørget for å få gitt ut din gamle freestyle-rap Greker. Oh, Greker! Ja. Jeg skal ta et annet tips som har kommet inn fra Ole. Hei, Ole. Hei, Ole! Og Ole skriver, to personer som sitter i rullestol kan selvfølgelig ha problemer med å kysse, for du vil jo først, tærne vil jo treffe hverandre, og hvis man er lam fra, la oss si, nakken og ned, så når man ikke frem til hverandre. Nei, man gjør ikke det. Da sier Ole at da kan man parkere rullestolene ved siden av hverandre på ekte rånervis. Mm. Begge lener hodet mot den andre, og problemet er løst. Har sett det blitt gjort tidligere, og det så ut til å gå knirkefritt. Man kjører opp til hverandre, og så bare legger man hodet over på siden, og den andre da i motsatt vei, og så kysser man som om morgendagen aldri kommer. Ja, så begge står ikke samme vei. Nei. Men de kjører ved siden av hverandre. Ja, for hvis du skal snakke med hverandre gjennom bilvinduet, ikke sant, så må man kjøre mot hverandre. Men du skal være kanon forsiktig i det du kjører opp til den andre i rullestolen, da, sånn at du ikke får fingrene inn i spilene hans, altså, eller hennes. Spilene på eikene, tenker du på? Jeg tenkte på spilene på hjulene, så er du eiken. Ja, eiker er vanlig. Spiler er noe du har i BH-en din. Ja, ok, men du skal være forsiktig med det. Har du spiler i BH-en, eller er det sports-BH du har, Bjørte? Det er sports-BH.
sports-BH. Ok, for det holder seg ganske tett og fint inntil. Ja, tusen, tusen. Men mange jenter bruker sports-BH og gutter, altså selv i hverdagen, ikke bare når de sporter. Jeg vet om en jente som brukte først sports-BH, så vanlig BH utpå. Eller var det omvendt? Gratulerer. Hun må ha djur fra en annen planet. Ja, det var fra planeten Jorden, men de var humongous, ja. Jeg tar den her fra Kvenardo, ja. Hei, Kvenardo. Kvenardo skriver her, hold deg, eller det er kanskje spesielt til meg, hold deg unna sangen om den røde rubin på bibliotekene. Og det ja, er fordi det er, altså det er egentlig en aktuell rapportnovelle samling. Ja, det er det. Ja. Det, er det. Men det, jeg lurer det er porno for de som ikke tør å kjøpe pornoblader. Det er mange som snakker om det der, at man skal være forsiktig med brukte pornoblader og sånt nå, fordi det da kan være, altså det kan være ejakulasjonsrester i selve bladet, men hvorfor skal man komme inn i en roman? Det, jeg ser ikke, hvis man ikke tenner på den slags. Du tenker bare, prøv å skyte over. Prøv å skyte over. Enten kortere eller lenger da. Altså, eller, prøv, det er klart, altså etter, dere herremenn som hører på. Dere, altså, nå har du, det er ikke ekte herremenn vi snakker om her. Det er herremenn. Ikke gentleman. Ikke gentleman, men herremenn. En ekte gentleman kommer alltid på smussomslaget. Det kan du godt sitere meg på. Det er det det er til. Blant annet. Det er jo knekkebrød. Men vi kjenner jo, man kjenner jo hvor, man kan jo på en måte mer eller mindre styre det greiene her nå, hvis man er litt erfaren da. Ja, der har jeg litt problemer altså. Men, ja, men det er litt personlig. Jobb litt med det. Ja, jeg skal gjøre det. Hør mer om ejakulasjonen til Bjarte Perl Tjøstheim på AM-båndet på Bjarte og Tores bærbare fredagsparty. Lørdagsparty. Lørdagsparty, unnskyld. Vi går videre. Vi hører The Gaslight Anthem, mens dere sender inn tips og triks til RR. Dette her er American Slang. Du hører på P3. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, vi hører jo hverdagen mye enklere. Hæ? Hele greia, liksom. Hva skal jeg begynne å gjøre? Na, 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 na. Na, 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 na. Det er bra tips, altså. Na, na, na. Tips og triks. Du hører på radioresepsjonen, og Tore Sagen har gjort klart et tips eller triks her, vet ikke jeg. Nei, det er faktisk et tips, det er veldig sjeldent det kommer triks. Det tror jeg de fleste som har hørt på spalten har registrert også. Nei, det kommer jo. Ja. Det er fra Simen. Hei, Simen. Eller Mohoshepa Lover, som han kaller seg. Er det lov å si det, Simen? helst ikke, men nå heter han en gang det. Det er foreldrene sin skyld. Ja. Han skriver, her er et smart lite tips. Sliter du med å helle krydderet jevnt over maten? Mange gjør jo det. Man får saltansamlinger, pepperansamlinger eller piffiansamlinger. Helt klart. Så, og dette er noe jeg har praktisert i mange år, men jeg har fått veldig mye kritikk for det, for mange mener at jeg leker med maten og er barnslig. Mm-hmm. Men han sier, da kan du bare helle krydderet høyere opp fra maten, altså mye høyere, altså en halv meter, kanskje til og med nærmere en meter, da får du en jevn strøm av krydder over hele maten. Har du en krakk eller en gardintrapp eller noe sånt, så kan du jo også eksperimentere med å gå enda høyere. Ja. Så får du helt jevnt fordelt. Ja, det går an det, altså. Det er helt konge. Jeg er en nærkrydder, for å si det sånn. Ja, du er veldig, jeg har sett du krydder utrolig nære. Ja, jeg gjør det. Det er nesten parodisk hvor nært jeg krydder. Det er nesten så bøssen bare skumper bort i fôret. Altså, det har skjedd til og med at bøssen har skumpet bort i altså, osten, for eksempel. Da. Ja, for eksempel hvis det er fôret akkurat denne gangen. Akkurat. Men, for eksempel når jeg skal krydre lasagne, så har jeg et annet tips der. At lasagne! Er det lov å si krydre lasagne? Jeg må greit i dag, når vi snart ferdig bare. Okay. Det gjør at jeg bare hiver masse krydder opp i hånda mi, og så bare holder jeg hånda over lasagnen, og så blåser jeg det ut over lasagnen. Det er litt som å strø asken til en undulat, på en måte. Ja. Det er litt morsomt. Ja. Hvis du, altså, du ser for deg altså, krydderboksene dine som slags urner, og så sprer du asken liksom, over pizzaen, for eksempel. Morsomt, det er det. Ja. Og så kan du si noen sånne fine ord, sånn, ja, du levde hardt, men nå er du endelig, nå skal du ut av asken, vi skal spre deg. Litt nøl i taget, du kan skrive ned på forhånd. Ja, men jeg improviserte, altså, helt tatt på meg. Det er kanskje ikke det er din stil, kanskje du er mer manusaktig fyr. Jeg burde nok belage meg mer på manus. Helt klart. Ja, men det synes jeg var litt artig, det ble triks plutselig også. Det. Ja. Nurse Strangelove. Hei, Nurse. Har sendt oss en SMS her. Og dette her er et tips hvis du har lyst til å kline på byen. Og mange har jo det. Ja, selvfølgelig har vi det. Det er kanskje noen ganger også motivasjonen til veldig mange single, i hvert fall, til å gå på byen, er nemlig det å få kline. Veldig. Si at du er best i byen til å kline, da, hvis du snakker med en jente / gutt. Mange vil prøve, og det funket sist lørdag, skriver Nurse Strangelove her. Men da går det an å si jeg er best i byen til å pøke også, så får man kanskje pøke. Og hvis du er
utenfor det slangområdet der folk skjønner hva pøke er, så kan du si seksuell samkvem. Samkvem, for eksempel. Ja, ok, jeg er best i byen på seksuell samkvem. Ja, og så vil kanskje noen også prøve det. Ja, det. Men det er jo, når man bor i en storby som for eksempel Oslo, Bergen, jeg trekker inn Trondheim også for å være grei, kanskje til og med Stavanger, og kanskje til og med Tromsø, så er det jo veldig mange som bor i byen, og sannsynligheten for, for at du er den beste til å kline i byen er jo ikke så stor. Så dette er kanskje lettere i Flekkefjord, Grimstad, Ringebu og sånn. Ja, jeg er i hvert fall best til å pøke i Ringebu, det tror jeg faktisk jeg er. Ja. Det... altså for, i all ydmykhet. Ja, men jeg er nok topp 10 pøkere i Ringebu, det er nok. Ja, men det verste de vet i Ringebu, det når det kommer en sånn en bias fra byen og sier at han er best i Ringebu til å pøke. Da blir du slått rett ned. For liten korreks, så er jo ikke Ringebu en egen by, det er bare en kommune, men jeg er best i kommunen til å pøke, da. Men det du må gjøre eventuelt, det er å si at jeg kommer fra Oslo, jeg er best til å pøke i Oslo. Ja. Hei til dere på Ringebu. Ja, det går an. Mm. Jeg tror kanskje, hvis jeg skal gjette på hvor jeg er best til å kline, i forhold til andre, Nykirke i Vestfold. Fantastisk sted i Re kommune. Ja. Hei til dere. Hei til dere, Nykirke. Har vært tilbrakt mye tid på Nykirke. Har du klina på Nykirke nå? Nei, men jeg kjøpte sånne små cornflakes, eller smacks, honeycorn-pakker. Han dansken som holdt til like ved toglinjen. Jeg tror ikke folk husker danskene. De som er litt eldre som bor på Nykirke, husker vel det? Ja, før Spar tok over hele sjappa der. Ja. Det lå liksom rett ved jernbanen. Ja. Men mener du sånne små sånne cornflakes sånn, som er bare sånn en pakke? Sånn, ja, også en krone. Litt hotellaktig. Ja, litt hotellaktig, ja. Vi skal snart ta nyheter her i denne kanalen, som er NRK P3, som Norsk Rikskringkastings egen ungdomskanal. Fram mot disse såkalte P3-nyhetene, så får du Coldplay, Jay-Z. Dette er Lost. Dette er radioresepsjonen. Ja, man. Du hører på radioresepsjonen på P3. Tole! Tole! Hallo! Ja, det, de synger Tole, de kan ikke si R i den sangen. Nei, de kan ikke det. Jeg måtte faktisk inn og se hva det var de egentlig sa. Ja. Og de sier altså, don't let. Ja. Ikke Tore, sånn eller, som jeg trodde. Do not let, som det egentlig det er sammensatt. Dette. Don't er jo egentlig bare sleng. Jeg husker ikke hva man ble oppfordret til da man gikk på skolen, om man skulle trekke sammen noe på den måten, eller om man først, at det var viktig å lære hva det var egentlig sammensatt av. Jeg tror for eksempel hvis det er noe alvorlig, for eksempel altså, ikke, at det er et skilt, høyspent mast i nærheten. Du sikter til skilt? Jeg sikter til skilt. High voltage sign. High voltage sign, advarsel sign. Ja. Da tror jeg du kan skrive do not enter the electric area. Ja, men de, man ikke, da står det ikke bare don't. Don't enter the electric area. Nei, det er, jeg er enig i at det, er litt, det blir litt for useriøst. Do not enter the electric area. Ja. Det elektriske området, altså. Sånn det er på norsk, det er ofte dere som ikke er så gode. Vi har gjort feil. Jeg har gjort feil. En feil var en veldig liten feil, men det var at Nykirke ligger i Re kommune. Det ligger selvfølgelig i Horten kommune. Men det er vanskelig med de grensene her etter sammenslåingen og oppløsningen av de av Borre, for eksempel. Ja. Og Våle, som det heter tidligere. Jeg har hørt at patriotene, altså i det som nå, etter, altså, som tidligere heter Borre kommune, de sier fortsatt Borre kommune. Det er jo galskap. Ja, det er galskap. Det er galskap. Det er som om jeg skulle kalle byen min for Kristiania. Det ville vært, da ville vært en idiot uten sidestykke. Ja, men jeg synes det klinger litt bra, jeg. Kristiania? Kristiania, ja. Ja, men jeg synes det er så mye Kristian her og Kristian der. Kristiansand, Kristiansund, Kristiania. Ja, ja, det er ikke så mye. Kristian Stenseng. Ja, Kristian Stenseng, ja. Han yppe idolartist. Det er morsom, han, ja. Hva sa du? Du har humoren intakt. Takk skal du ha. Vi får inn veldig, veldig mye fine tekstmeldinger og e-poster fra dere lyttere, som gjerne vil bidra i den aller siste tips- og triks-spalten. Mm. For denne gang, som vi pleier å si. Og det er bare å glede seg til dette. Vi skal også i denne litt rare sendingen teste noen øl mot slutten, og så skal vi også ha kunst i dag. Ja, det skal vi også, ja. Spesa. Ja. Det er helt spesa sending i dag, og Bertolini og Toris, dere har laget kunst. Ja, det har vi. Kan du si noe om kunsten din, Toris? Ja, jeg vil si at den markerer et slags punktum da, for noe som har pågått i livet mitt, og det heter Ragnarokk. Ok, det handler om radioprogrammet som skal gi seg, liksom? Ja, det handler om det, men jeg har laget på en måte en audio-hilsen til meg selv. Det går liksom audiovisuelt til helvete på et vis. Det går ikke så visuelt, men audiost. Audiost. Jeg vet ikke hva det heter, audielt, audiist. Audiell hilsen til deg selv. Ja, det er det, og til alle lytterne da. Ja, selvfølgelig. Ja. Bjørte, tre ord om ditt kunstverk? Ja, det er hedren. Takk. Okay, det er tre ord, altså. Du kan si tre ord om kunstverk. Hedre Kjell Bekkelund. Hedre Kjell Bekkelund, ok. Ja. Ja, men du, Kjell Bekkelund kan du få som et ord, altså, så kan du sikkert ta et ord til. Å, ja. Hedre Kjell Bekkelund, masse. For eksempel. Ja.
går an. Tusen takk for hjelpen. Det ikke sånn man, når man sier tre ord om ting, ja. Da sier man, det ikke, prøver ikke å lage en setning på tre ord. Nei. Man tar liksom de tre viktigste ordene i kanskje en litt kortere tekst, og så... Allah engasjerer, sjokkerer og provoserer, ikke sant? Du skjønner, kan du prøve igjen? Oi, det var ikke riktig det jeg gjorde. Det var riktig på en måte, men du hedrer Kjell Bekkelund masse. Si heller noe om følelsene som ligger til grunn. Kjell Bekkelund, vet jeg. Avdøde pianist, komponist. Ja, men det er jo ikke poeng. Det er bare nei, jeg sier, bare, sier ja. Til unge lyttere hvem Kjell Bekkelund er. Hedre pianist Kjell Bekkelund. Nå lagde du setningen. Ja, Bekkelund Kjell. Hedre pianist. Hedre. Okay, da var det mer i stikkordsform, det er bra. Takk. Bruk nøkkelord. Det er faktisk mye vanskeligere å bare ha stikkord enn å lage en setning. Ja, det husker jeg fra skolen nå. Ja. Referer denne artikkelen i nøkkelordsform. Jeg bare, hva skal jeg trekke ut her? Det er jo helt umulig. Hedre Bekkelund. Kjell. Nei, men det er Kjell, har vi sagt. Hva ble det? Bekkelund Kjell, hedre. Pianist. Pianist, ok. Yes, da har vi det. Vi rekker å få inn enda noen flere tips og triks hvis dere på dødeliv har, ja, men jeg tror kanskje vi har nok akkurat nå. Men hvis du skal gjøre det, send det til 1987, koderesepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Vi skal høre Lars Vaular. Dette er rett opp og ned! Dette er P3. Det sant, det mulig. Ja, vi hører jo hverdagen mye enklere. Ja, hele greia liksom. Oh, ja. Hva skal jeg begynne å gjøre? Det er bra tips, ass. Tips og triks. Vi er inne i time 2 av 2 problemfrie timer i gode venners lag her i radioresepsjonen. Og Bjørtemann, du stikker din krokete gamle finger i været, og vær så god. Takk skal du ha. Dette første knakende gode tipset kommer fra Frans, som holder til i Kråkerud tipseri og trikseri. Hei, Frans. Vil du doble opplevelsen av å ligge i en god seng? Absolutt. Ja. Kjøp en god madrass og still den langs veggen ved siden av senga di. Da kan du lene deg til veggen, så har du en madrass i 2 dimensjoner. Altså, sånn litt alla hvis du blir kastet i isolat i fengsel, som jeg alltid synes ser så deilig ut. Kan du liksom sove hvor som helst der. For det er madrass overalt. Ja, eller så er det rart at det er sånne knapper overalt. Ja, hva de skal med de knappene, kan ikke jeg forstå. Det kunne vært helt glatt i stedet. Det var ikke meningen å smelle med tunga mi der. Nei, ikke sånn. Nei, men hvis du kan få slippe tvangstrøya og så havner jeg på isolat, det ser kjempedeilig ut. Ja, det eneste er at det ikke er vindu der. Det synes jeg er irriterende. Ja. Og så synes jeg det knappene er irriterende. Det som er farlig med vindu er jo at det er hardt og du kan knuse det og sånn, men du kunne jo bare tatt sånn bobleplast, vet du. Så i stedet for vindu så har du fått et isolat med polstring både på vinduet og på veggene og tak og gulv. Du må jo ikke stikke hull på de da. Nei, det er fristende. Ja, det er veldig, veldig fristende. Hvertfall når du ikke har noe annet å drive med, det er bobleplast midt i blinken. Ja. Takk, da kan vi ta i neste tips. Vi kan ta neste, og det er et tips her fra, dette er både tips og triks faktisk, og det er fra vår god venn Pluggen, som egentlig heter Ståle. Yes, er det han heter? Og dette her er et bleieavvendingstips, og det går da fortrinnsvis til meg og alle som venter barn, eller som akkurat har fått en liten bode eller podine. Ok. Og så står det her, hell bruspulver i bleia til ungen. Når barnet tisser seg ut, vil det bruse i bleia, og barnet vil bli avvendt in no time, skriver Pluggen her. Og det kan også være morsomt med tanke på PS, skriver Pluggen her, kan også være morsomt å helle i bindet til kjæresten også. For når hun da blir liksom... Eller tampongen, kanskje? Så kan hun helle noe i en tampong? Ja, for da, hvis hun da blir for eksempel seksuelt opphisset på et eller annet nivå, og hun merker at fukten trekker seg mot skrittet hennes, så vil hun da bruse, og så vil det være morsomt. Men da vil du klare å avvende med å bruke bind. Det er også litt deilig for slutt på det, for det er jo litt... Ja, det er veldig irriterende, ja. Jeg tenkte bare at man kunne bli opphisset bare av å ha bruspulver på tampongen, og så stappe den opp i... Hvor som helst, tenker jeg. Jeg kan godt tenke meg å prøve å putte bruspulver opp i ratata, bare for å kjenne på følelsen. Man bruker for lite bruspulver, både i tips- og triks-sammenheng, synes jeg. Det er jeg helt enig. Mm. Toremann, hadde du dette her? Det er Bjarte som har noe her. Jeg har et skamme fra den største av de 7 små legeforeningene. Hallo. Tips her, ikke selv sjela di til Satan, du kan angre.
Ja, det spørs litt hva du ja. Får i utbytte da. Vi snakket jo tidligere her om han blues-gitaristen Robert Johnson, som spilte for mange hundre tusenvis av år siden. Ja. Men jeg tror ikke vi snakket om det på lufta. Nei, vi snakket om av lufta. Ja. Derfor forteller jeg det igjen. Mm. Han solgte jo sjela si til djevelen og fikk da en kjempebra gitarferdighet tilbake. Ja. Og han fikk jo da leve tilnærmet vanlig liv, så jeg kan ikke skjønne hvorfor det skal være så dumt. Jeg tror du, men du har ikke skjønt konsekvensene av det å selge sjela di til Satan. For hvis du selger, har du det? Jeg har skjønt konsekvensene. Altså, hvordan det som, er det i helvete? Hele poenget er, altså, han havner jo i helvete. Hvordan er det der da? Det er en evig pine. Evig pine, ja. Evig pine. Det, altså, også dritvarmt også skal det være. Men er det et evig papercut, liksom? Eller? Ja, evig, hvis, det er det som er din, hvis det er det som er din favoritt. Ja, men da sier jeg ikke det til Satan. Nei, nei. Men det verste jeg vet, det er potetgull. Så da er det vel masse potetgull der, da? Ja, men jeg tror Satan lar seg ikke lure så lett. Han sa han har følt med på deg gjennom livet og sett deg spise potetgull mange ganger. Men da kanskje jeg sier det verste jeg vet i hele verden, det er potetgull. Ja, ok. Altså, ja. Men Satan er ikke så lur, skjønner du? Nei, han er ikke det. Ja, for greien er det sånn, det var ikke det vi fant ut, at når man selger sjela si til Satan, så kan man for eksempel bli en kjempegod gitarrist i livet nå. Jeg skjønner hvorfor man ikke skal gjøre det. Altså, hva som skjer i etterlivet, det er med revnende rikkelig. Prøv det. Ja, prøv å selge sjela. Hvor er transaksjonen foregår? Bare legger du pengene ute i en trillebord eller noe sånt? Legger en konvolutt, skriver til Mørkets Fyrste. Ok. Eller ja, ellers, ellers så tror jeg sånn i den der crossroads, så, det med, så treffer man djevelen ofte i veikryss. Ja. At man, ja, det der man møter. Så, man, man velger skillevei. Da kan du dra til et av de største veikryssene i Oslo, Sinsenkrysset. Der vil, altså, hvis Satan kommer til Oslo, da, så vil han mest sannsynlig være i det området der. Men tror du han er på Ringveien eller Riksvei 4 da? For det er jo litt vanskelig å vite akkurat hvor man skal... Vær i undergangen der, for det er noe sånn, sånn gangveisystem under der. Så hvis du står der, så skal det være ganske... Ja, okay. Satan tar ofte den bredeste veien, og så er det så, så må du ta den smaleste. Da. Ja, ok. Sånn, ja. Følg med i dagspressen, annonseringen når Satan kommer til din by og oppsøker din nærmeste vei. Det er typisk kunngjøringer i lokalavisa. Ja, det er vel kanskje aften, aften her i Oslo. Ja. Eller Gudbrandsdalen, Dagningen, hvis du for eksempel kommer fra Gudbrandsdalen. Ja. Det er, jeg skal ta, nei, har dere en til der? For jeg har, hadde en finne her som... Ta så finne fram den du hadde, Steiner. Da blir det scrolling på lufta også. Ja, men det er... Jo, her har jeg en. Å, hei, det er fra Kjell Rebell. Hei, Kjell Rebell. Dette var litt koselig, synes jeg. Tenkte at jeg skal dele et triks med dere, siden dere tydeligvis får inn så få triks. Når du skal sette inn støtet for å kapere drømmedama... Ok, jeg liker det drømmemannen da. Eller mannen, så må du følge magefølelsen og gjøre et triks, og trikset kommer her. For 3 år siden, på den avgjørende festen for å sikre gulddaten, sto jeg på hodet. Flott triks, nå sitter jeg på Ahus med vår førstfødte som kom på mandag. Yes, så han sto på hodet og satt inn støtet mot drømmedama, og nå har de unge. Jeg vet jo at det for noen høres enkelt ut, men hvis du har en underkropp som veier altså rundt 100 kilo, så er det skummelere å stå på hodet, ja. For det, jeg tør ikke å stå på hodet, for det knekker nakken min. Ja, jeg tør heller ikke det, enda. Nei, jeg tør heller ikke det, jeg er livrett for nakken. Du, kan, du tåler, nakken din tåler det, den. Takk skal du ha. Ja, det er veldig kult kompliment å få. Ja, nakken din tåler. Nå er det fineste noen har sagt meg noen gang. Det var, ga et ordentlig kompliment. Ja, det, ja. Skal vi ta et siste, eller? Ja, det må bli utrolig kort. Ok, det er veldig kort. Dette er siste tips som kommer inn i tips- og triksspalten noensinne, og det er fra Kjetil Petil, og Kjetil Petil skriver: har du dårlig tid? Unnskyld. Det handler om poteter her. Det skjønte dere sikkert. Igjen. Har du dårlig tid, kok opp vann og slå av plata, og legg potetene oppi før du går på jobb. Er det kødd? Kok opp igjen når du kommer hjem, og potetene er ferdig. Ok. Så det går mye for... Altså, skjønte dere det? Ja, om jeg gjør det. De trekker på det hele dagen. De trekker hele dagen, og så blir det lunket, så blir det kaldt. Og så er de da klare når de kommer. Det, var, det skal jeg aldri gjøre, men det var utrolig kult å høre. Jeg skal aldri glemme det. Nei, jeg skal aldri glemme det, jeg skal prøve å gjøre det en dag. Skal du det? Ja, det frister. Jeg spiser ikke så mye poteter, men jeg har lyst til å bare prøve det. Kult å prøve, kult forsøk. Elevforsøk. Dette hjelper, går sikkert på gulrøtter og sånne type greier også. Ja. Det var den tips-trikspalten. Ja. Takk for alle som har bidratt gjennom hele vår historie, både med tips og triks, alle tekstmeldinger og e-poster, alt som har kommet inn. Vi skal høre, for å feire dere alle, skal vi høre homsebandet Sisters Sisters. Dette her er She's My Man. Det var Monzano sammen med Thea Glenten Raknes var det, med låta, hva heter den da? Det heter Cold Waters. Eller Sold Waters. Ja. Men fra kaldt vann skal vi over til
kaldt øl. Ja, det har stått I kjøleskapet og koset seg nå. Vi skal til Radioresepsjonens internasjonale øltest. Pils. Tønne. Stout. Kvillik. Humle. Lager. Tappetårn. Gjær. Hjelp av dere rundt på hele gjengen, på hele gjengen. Panteflasker, panteflasker. Og øltest på en onsdag dere får noe rart hva det rart har funnet på nå vi skal smake på to øl og den første ølen kjøpt I Nepal Nei, verdens høyeste land som jeg liker å kalle det veldig høyt land I hvert fall sjukt høyt land ja, og vi har fått med et postkort her I forbindelse med ølen ikke gjemt av det, og det Joachim som har sendt inn dette ølet. Var nettopp på studietur I Nepal og kjøpte med en lokal øl til dere her. Tenkte jeg skulle gi litt tilbake for de mange timene med god underholdning og de 3000 jeg fikk for bildet av Ane Dahl Torp. Hæ? Har du tatt bildet av Ane Dahl Torp og så fått 3000 kroner for det? Yes. Jeg visste ikke at den hadde såpass høy markedsverdi. Men... Det husker jeg ikke. Men uansett, han har sendt inn et øl som heter Everest. Ja, Premium Lager Beer Special Limited Edition, og dette en såkalt Nepal-murer, altså en sværing. vil du skildre flasken, Kjøstheim? Ja, det bildet av... Det får litt sånn julefølelse av han. Det rødt, og så det en fjellklatrer som klatrer oppover på en isbre eller noe sånt. Det ikke en skjerpa, det? Nei. Ja, det må jo være kanskje en skjerpa. Jeg tror det skjerpa. Kanskje det en av de mange rike... Jo da, det skjerpa. Nima Gumbu, skjerpa. Hei, Nima. Okay, hei, Nima, hvis du hører på. Yes. Vi heller litt øl. Kan ikke du ordne det der, Jeg skal ordne deg. Jeg kan jo fortelle, mens Bjarte heller ølet over I glasset her, at Kronborg 1664 fra Frankrike leder den verdensomspennende øltesten her I radioresepsjonen med hele 90 RR'er. Yes. På andre plass, Duvel Belgisch Special Bayer fra Belgia, 88 RR'er. Og på tredje plass, Arendals Pilsner fra Arendal med 88 RR'er. Nederst på listen så befinner Skoll fra Brasil seg, og Nøgne Ø Jolly Pumpkin Artisan Ale Special Holder Ale. Jeg synes det virker rart, men jeg synes det lukter Arendals pils av dette, for å si det sånn. Det, lyst, det lukter lyst. Veldig godt. Det sånn lukt jeg vil at øl skal lukte når jeg har en øl. Det var godt, men det var ikke innmari godt. Det var alt for tynt. Det var ikke noe godt. Det var veldig tynt. Det var ganske tynt, men altså for en runde på byen, liksom, så dette her perfekt å drikke da. Ja, jeg synes det blir I speste laget. Det smaker nesten vann. Ja, men tenk når du kommer på toppen av Everest der, så står du der. Vi drikker ikke pils på toppen av Everest. Nei. Altså, det useriøst. Da har du ikke noe på Everest å gjøre. Den har ikke noe særlig sånn, den skiller seg ikke ut fra andre pilsner jeg har smakt på. Den veldig sånn jevn og grei. Ja, men det jo litt sånn at hvis man skal si noe om dette, så det, hvis man har servert vann og sagt dette en pils, så har jeg sagt, oi, det blir litt kjedelig. Nei, mener du det? Jo, jeg synes det det kjedeligste øl jeg noensinne har drukket. Dette her? Dette her, ja. Altså dårligere enn Skoll fra Brasil? Ja, det smaker ikke vondere, men det jo ikke noe vanskelig å ikke lage vond smak. Altså, Skoll har I hvert fall prøvd det I en retning, mens Everest, de har bare gitt opp og bare laget det straight forward. Det var veldig tynt, altså. Det var veldig, og dere, så voldsomt kanskje skal representere smak. Tynn luft eller noe sånt nå? Ja, det kan godt være, ja. Jeg synes det var friskt og godt, men jeg enig at det var ikke noe distinkt smak, eller noe Everest-smak, eller Nepal-smak. Jeg begynner I dag. Jeg gir 62 RR'er til det. Det var mye. Jeg gir 20 RR'er. Oi, det så lite. Jeg gir 41, jeg. 41, ok. Sprikende øl, som dere liker å si. Sprikende øl. Sprikende øl der, altså. Everest Premium Lager Beer. Special Limited Edition. Jeg skal regne litt på det, og så skal vi teste en hva skal jeg si, en animert øl. Hei! Hvis dere skjønner hva jeg mener. Etter at det blir Carpe Diem. Nå skjønte jeg det. Skjønte det, dere? Nei, skjønte det ikke. Jeg tenkte på det. Animert øl. Ok. Du følger ikke med I Simpsons, sier du det? Dette Dette Petre. Pils. Tønne. Stout. Kvillik. Humle. Lager. Tappetårn. Panteflasker, panteflasker, åh!
Så bare si noe om det, som vi glemte å si om den der Everest-ølen, ja. Og han der Sherpa Nima, som vi snakket om. Det står bakpå den mureren her at han har vært på Everest 12 ganger, yes. Og han kom fra en familie der alle brødrene hans har vært på Everest. Men, altså, det er en legende dette her, tror jeg. Det jeg synes er så kult med Sherpaer, er at de rusler opp og ned til Everest hele tiden, mens liksom, så kommer det nordmenn med sånn ekspedisjon. Og, Henrik Mestad, for eksempel. Ja, så går opp til Everest. Så det er så fantastisk, mens de er bare ja, ok, de har ikke pusteproblemer og de synes det er kjempe lett. Det er tydeligvis ikke så utrolig easy-peasy da, i og med at han bare har vært der 12 ganger og, altså, bare 12? Jeg synes, altså, hvis jeg hadde bodd ved foten av Gallepyggen, så hadde jeg kanskje vært der 50 ganger. Okay. Men Gallepyggen er noe annet, altså. Jeg skjønner at det er noe annet, jeg skjønner at det er noe annet. Men det er så lett det er ikke for Sherpa. Kunne du tenkt deg å være sånn slags Sherpa i Gallepyggen, tror jeg? Det kunne du vært ganske bra til, tror jeg. Ja, jeg kunne vært Sherpa på Gallepyggen, jeg, hvis det er noe som heter det. Det er det nå, vi fant det på nå. Hvilken plass fikk dette ølet? Det er vanskelig å si, jeg kan ikke telle meg. Altså, jeg har mange som klager på dette, at jeg burde hatt et Excel-ark, og jeg burde laget et system på dette her, men jeg har bare et vanlig Word-dokument. Men det kommer fra nedenifra, da, så er det på femteplass nedenifra, hvis det er lov å si. Et røft anslag var den fra toppen, da. Hvis du må gjette 40. plass, 40. Ja, okay, plass, cirka. Everest Premium Lagerbier fikk bare 41 RR'er og ble faktisk slått av Hansa Vørterøl, som hadde 45,6 RR'er. Men det slo da Lysholm med Double Ice, som hadde 40,6 RR'er. Russepilsen. Russepilsen. Men nå må du forklare meg det der animerte øl-basse. Altså, vi har fått inn fra en veldig gavemild lytter øl fra Springfield. Hæ? Okay. Du kjenner til animasjonsserien The Simpsons. Ja, ja, ja. Ok, ja, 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 ja. Og det er for de som har fulgt den serien, har fått med seg at Homer Simpson og de på den barn her, de drikker ofte Duff Beer. Men er det ekte? Finns dette ølet altså i virkeligheten? Det finnes, jeg holder noe i hånden, og det er Duff Beer med liksom Duff-logoen. Men det er på en flaske da, jeg innbiller meg at Homer vanligvis drikker liksom bokser. Animerte bokser, ja. Og det er ikke da Matt Groening som har liksom lisensiert dette her. Dette her er et tysk øl som, ja, noen har altså de har rappet navnet da. Ja, ok, så det er ikke det. Det eksisterte ikke før Simpsons, vil du si at du gjorde det? Nei, det gjør det nok ikke. Nei, okay. Det, altså, det er Simpsons-inspirert øl. Spin-off, alle nøkkelknipper som man lager på grunn av ruskeren-aksjonen, for eksempel. Spin-off alla Carl og Co, liksom. Ja, ja, ja. Som var basert da på mot i brøstet. Var det det? Ja, for det er samme karakter som går videre. Ja, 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 ja. Men Nils, det er bare Nils som går videre. Og så tenker jeg på fakt, altså ikke karakteren Nils. Nei, for Nils, det er jo Sven Nordins karakter. Jeg tror han fikk beskjed om det, Nils, du går videre. Du skal videre til Carl og Co. Hvorfor gjør jeg dette? Ja, hvorfor gjør du det? Jeg gjør alt. Ja. Du gjør nesten ingenting. Hell oppe i glassene der. Vi skal også smake på Duff Beer fra Springfield. Det var enda lysere enn Sherpa, eller? Ja, Sherpa. Vi ser da hva Homer lesker ganen med. Det er jo, jeg synes det er litt spesielt å drikke dette ølet. Ja, det er veldig spesielt å drikke dette ølet. Det var farlig lyst. Ja, det er nesten så du kan vaske ungen din i det. Men det står her på internett at det skal representere amerikansk øl, og amerikansk øl går for å være ganske lyst og litt sånn smakløst. Men det var litt bedre enn Everest-ølet. Ja, skål! Skål! Ja, jeg har allerede drukket det. Det var ikke meningen å drikke før man skåler, da ble man skutt i Ville Vesten. Det var jo gamle regler. Det var, det her var altså, bedre enn Everest-ølet. Det var bedre enn Everest-ølet. Det var, det er, jeg er ikke noen snurrebart vestfyr, men dette blir det tynneste laget for meg. Ja. Men du kan være enig at det smaker litt amerikansk forbruksøl av dette. Ja, absolutt. Så det lukte, er på en måte det har du fått til, da. Ja. Det lukter bødd av dette. Det lukter bødd, ja. Det var jo godt, men det var helt meningsløst å drikke hvis man er ute etter noe som er en smaksopplevelse. Det lukte, noe bitterere og smaker noe bitterere enn en Budweiser. Ja. Ja. Vet du hva jeg får lyst til å si når jeg drikker dette her? Ja, som Homer sier. Adult. Jeg sier yberdøft pilsslag, sier jeg. Nei, jeg synes det er gøy. Jeg føler meg som Homer. Du er en jente, du. En øljente. Jeg kan gå til når jeg er litt jente. Det har litt sånn fyllikale, dette ølet her, faktisk. Ja, det har faktisk. Det gjør ikke noe for din del, i hvert fall. Nei, det er greit for meg, altså. En mindre fyllig okse nå hadde ikke vært sånn dumt. Dirtinelli. Ja. Jeg gir 58. Ja, vel, ok. Men det er anstendig det. Jeg skal også holde meg der. 58 altså? Ja, 58. Jeg gir 58 også. Jeg gir 57. Ok, så ganske jevnt der. Bare sånn at du har noe å regne på. Ja.
For hvis du hadde gitt 58 også, så kunne jeg regnet ut i huet at det ble 58. Ja. Men nå satt du meg på litt prøve. Jeg ble usikker på hva det ble nå, men jeg er alltid usikker i sånn gjennomsnittsregning. Jeg bare skriver kalk her nede i hjørnet av datamaskinen min, og så skal jeg regne ut det ganske kjapt. Skriver du kalk, og så kommer kalkulatoren opp? Ja, du kan skrive det akkurat i det kjørefeltet. Så jeg går på startmenyen, så går jeg på tilbehør, og så finner jeg det frem der. Ja, det, du har lagt det som en sånn hurtig... Ja, det kommer jo opp av seg selv som en hurtigtast på startmenyen. Du skriver kjør kalk, du, og så kan man... Jeg skriver kjør kalk, og så kommer jeg på kalk. Yes, det visste jeg ikke var mulig. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3. Abstrakt. Abstrakt. Hva mener han her? Jeg liker fargebruken. Kunstpost i radioresepsjonen. Og Duff Beer, bare for å ta det aller først, fikk 57,6 RR'er, og det er helt greit. Det er drikkende. La oss si det sånn, alt øl, eller det aller meste av det ølet vi har fått inn i radioresepsjonens øltest, er drikkende. Ja, ja, absolutt. Ja, det er absolutt. Hvis du har veldig lyst på denne foreløpig siste øltesten på e-post, så kan du få det hvis du sender inn en e-post til rrkrøllalfa.nrk.no og skriver i emnefeltet øltest, så skal vi sende den til deg. Får du den på print hvis du sender et brev? Nei. Det gjør vi digitalt. Det er klart for kunst her i radioresepsjonen, og Bjarte Paul Tjøstheim, Tore Sagen, dere er to kunstnere som har laget lydkunst i dag. Og, god formiddag. God formiddag til dere begge. Dere er ikke så rare som mange andre kunstnere har sett, sånn som Odd Nærdrum for eksempel, går ikke i kjortel og ståpikk hele tiden. Nei. Men det jeg ståpikk hele tiden, men jeg går ikke i kjortel. Nei, ok. Du klarer å skjule det ganske greit da. Ja, jeg legger den opp etter. Det gjør ikke Odd, han lar den så rett ut i kjortel. Kjenner meg igjen. Så kult. Men du skulle bare sette oss i atelier. Åh, det er vel galt alle sammen. Bjarte, det er du som skal brenne av ditt kunstverk aller først. Nei, det er nok ikke det. Nei, nå må du lede programmet. Ja, ja, det er sånn. Hei, Jon. En idiotkompis av meg som ikke vet at jeg er på radioen. Tore, du er altså først ut i dag, som jeg prøvde å si. Blir ikke satt ut på en måte at idiotkompis ringer midt i den sendingen? Folk som kjenner meg burde vite at jeg har sendingen nå. Hvem var det? Det spiller ingen etrille. Tore, hva skal vi få høre? Vi skal få høre en lydkunsthilsen til meg selv og lytterne, som markerer et punktum for, eller punktum, som noen sier. Nei, eller var det punktum? Punktum. Punktum. Punktum er det noen som sier. Punktum er det noen som sier, ja. Som markerer et punktum, og det kunstverket heter Ragnarok. Filen heter RR Kunst Tore Ragnarok. Det varer i 51 sekunder, ja. Lengste kunstverket. Skal vi bare brenne av med en gang da? Det kan vi bare gjøre. Vær så god. Mektig, ja. Det er en symfoni uten sidestykke i kunsthistorien, så vet ikke jeg. Hadde det vært meg, så hadde jeg trolig lagt inn en liten fjert helt på slutten. Ja, jeg tenkte på det. Altså, det kunne vært en litt morsom avslutning, men jeg ville at folk skulle grine av det. Ja. Jeg synes det er veldig bra levert. Når du kommer til den dataskommingen som er på slutten der, for det er jo en digital fil, ikke sant? Det blir jo digital lyd av det. Ja. Så ble det på en måte litt som å reise i hyperspace. Det er litt som slutten på 2001 romodusset, når han flyr gjennom tiden der, vet du, og helt kommer riktig. Og møter seg selv på det hvite rommet der. Ja, det rare hvite rommet hvor han spiser middag og greier. Litt sånn vib fikk jeg, og det er en kul vib å få. Ja, og Kubrick, han er jo en ordentlig flink kunstner. Ja, og sånne digitale kunstnere med skinnvest og snurrbart, de vil jo ha sånn dataskum gjerne på slutten av kunstverkene sine. Jeg tror jeg må gå ut og le, for jeg kan ikke le så høyt og hardt her inne. Nei, du vil ikke tro. Jeg skal høre på podcasten senere, det gleder jeg meg til. Ja, det der, jeg må nesten gå ut. Ja. Men ikke gå, Tore. Bjarte, vi skal til ditt kunstverk. Vil du si noe om det før vi setter i gang? Ja, jeg vil gjerne si at dette er
en hommage fra meg som lydkunstner til pianistkunstneren Kjell Bekkelund. Mm. Han jo dessverre ikke lenger blant oss. Hvorfor har du valgt å lage dette nå? Nei, jeg burde ha lagt det for lenge siden. Jeg kjente rett og slett ikke min kunstnertid, ja. Besøkelsestid. Ja, så det heter kunstverket heter Kjell Beccolini, R.I.P., eller Rest in Peace. Ja, okay. Men filen, den heter jo noe helt annet. Den heter R.R. Kunst Bjarte Kjell Beccolini, R.I.B. Ja, okay. Bjarte Kjøstheim. R.I.B.? R.I.P. Ja, ok. Vær så god. Altså, dette likte jeg godt. Dette her var altså, right up my alley. Dette, var, dette er min stil. Terningkast 6, helt klart. Fy søken, dette her. Dette likte jeg. Det var veldig, veldig bra. Terningkast 6 over hele striden. Nei, her, hva er det du driver med? Du har klippt inn oss som sier at dette var bra. Det er juks. Var det du gjorde i går, din frekkas? Hvordan... Ja, frekt, det var kunst. Det der var altså, det siste du hørte er at vi sier at Ternekast 6 dette var bra. Det var altså et opptak som du har klippt ut ja. Og lagt til kunstverket ditt. Det juks og fanteri. Men det dere tenker når dere hører det. Nei, det ikke det. Men det ble jo, jeg synes det var kanskje den fiffigste delen av kunstverket, det vil jeg si. Ja, ok. Ja, nettopp. Men på den andre side, så synes det jeg skal si, skal være helt ærlig. Mm. Jeg synes ofte at når du har promping i musikken, synes jeg ofte at det alltid på slaget, for kan ikke prompingen kjøre sin egen solo ja. Eller noe sånt. Ja, sant. En egen prompesolo. Litt ukreativt på en måte. Ja, jeg skjønner, Der, altså. Ja. Jeg skal jo avgjøre det hele. Jeg jo en slags bøddel her, kunstbøddel, og jeg synes begge bidragene i dag var interessante på hver sin måte. Tusen takk. Vi har en vinner. Det meg. Og vinneren, det Tore Sagen. Ja, mann! Shit, altså! Ja, mann! Det var bra, mann! Ja. Så kunstskumme, det vant digital skumme. Det vant. Ja, skumme vant, og Tore den beste vinneren i dag. Bjørte, du skal skytes med... Er det familie? Nei, jeg tror det familie. Skudd. Nei, gutta. Ja, det jo, husk at det siste ordinære sending. Åh, ikke vær skudd. Nei, ja, det var enkelt skudd. Okay, vi får la litt for å avgjøre. Jeg vil at Bjørte skal skytes med enkelt skudd eller familiemodus. Nei, det enkelt skudd. Send oss en melding eller en e-post. Nei, enkelt skudd, ja. Vi skal høre Nico D og Yamason. Dette her reggae og Rough Times. Dette Radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Selve kulturen, rastafarianer-kulturen, eller rastafari-kulturen, appellerer ikke sånn veldig til meg, men det å ligge i hengekøyet ja. Og være avslappet hele dagen, den, akkurat det synes jeg er overleit. Og så drikker sånn drinker fra sånn halve kokosnøtter. Men du er ikke noe glad i hengekøy, Stenner. Du la jo hengekøy bak deg for mange år siden. Nei, hammock og hengekøy, så lenge de er solide nok, så ja. Er jeg veldig glad i hengemøbler, rett og slett, generelt. Ok. Så jeg tenker i ny leiligheten at jeg skal kjøpe en sånn hengestol. Hva med sånn sekserslinge? Det synes jeg ser godt ut å sitte i. Ja, altså sånn man henger liksom i taket i en sånn krok. Det ser... Ja, sånne reimer som du kan vikle deg inn i ja. For å være med på interessante seksuelle stillinger. Ja, nå tenker ikke jeg først og fremst på det, men jeg synes det ser ut som et behagelig ja. Sittemøbel. Jo da, det er absolutt noe jeg vurderer. Mm. Så vi får se. Hvis det passer til panelovnen, så kanskje. Hvis det er, hvis seks slinge, henge, køye, anordningen har fått Norsk Designråds egen pris. Det har den helt sikkert. Så skal jeg vurdere det. Sett far deres på saken. Ja, det var lurt. Det var lurt. Vi er nærmere oss slutten for i dag, og ja. Vi minner om dette fellesbildet som vi tar på mandag, den 17. mai, altså nasjonaldagen. Da har vi vår siste sending, forløpig som vi kaller det. Mm. Og etter det så vil vi da begynne å jobbe med et TV-program som kommer på NRK 3 til høsten. Men nettsidene våre vil leve helt frem til da, så følg med der, nrk.no/rr og vi kommer daglig oppdateringer hva som skjer og sånn der. I morgen så er det Jesu Kristi himmelfart, så da kommer vi til å feire den, ja. Og derfor så er det en slags sånn sommeravsending i morgen. Ja, sommeravsending i morgen, og til dette fellesbildet så er det bare møte opp utenfor radioresepsjonens her på Marienlyst, og så ja, ses vi der. Hva er det du driver med? Vi må skyte Bjørte, for nå har vi dårlig tid. Ja, vi må skyte Bjørte. Ja. Og så blir det også stavmikser på 17. mai. Ah, det er en av de mest populære. Har du ikke... Det er ikke mitt ansvar, dette er bøvelen sitt ansvar. Det er ikke noe problem. Ok. Shit, jeg trodde jeg skulle slippe unna. Nei, vi slipper ikke unna. Nei.
Steiner ut en til Gunnar. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Det ditt ansvar å hente den. Nei, det ikke når du bøddel. Det var et skudd. Det var et skudd. Nei, det et skudd. Lytterne synes det var en god idé. Et skudd. Ja, ja. Ja. Sånn går det. Shit! Sånn går vi får lage noe annen kunst som er litt bedre. Husk at vi alltid har gjort. Vi har skutt hverandre av kjærlighet alle disse årene. Takk for at du hørte på Radioresepsjonen i dag. Og hør på Sexy direkte etter oss. Ha det bra! Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.